Ja, trykk for Ivi, jeg så det her evne som vi der samlet om i kveld. Marius Fertå sa, ja, fint, takk for det. I Bøgen til Leif Andersen, han skriver om troa lærer, og her nevner han om at han møtte en kvinne i en lakna som spyr han, hun sier så, jeg har møtt en her kvinne som var utfyrt misbruket som baden, og hun opplevde at hun røpte til god, og Gud sverer ikke, og så sier han, i det kan hende han ikke synge, luttla Guds lamp, for sikker til, du så løs opplevde han det ikke som baden, så spyr han Leif, hva skal det sverre en kvinne som har vært utført sånne ting, og har så større han Iva om Gud. Og da Jev Leif heter sverre, han sier, jeg vant seg kvært det er gjerrig, og gos i røyne for sverre Gud, så vil det aller helst missetnast. Han sier, jeg klarer ikke å velge Gud, til jeg stander lykke, spør han til sjølver. Hva kan jeg så gjøre, sier han? Han sier, jeg kan gjøre alt, sier han. Jeg kan fære og sette ham, stille ham ved søgene av oss kvinner, og sier, vi Gud, vi er det tvei som ikke skiljer. Hvor du ikke grøp inn. Og så sier han, ofte vi i vannom, vi har ikke alltid et liv og svær, og på en kvann spørning. Vi kvart, må stille okkon vi søgene av, og sige god, vi skilja, etta heldur ikkje, kan stå vera tjå okkon. Vi tar òsne nok så nøylig her i Lorvik haft tvei møter om folk her løyvi ikkje gjekk som man kanskje råkna vi, her lagnar eller trublar, og det som vi alt for en glede med til at da jeg hittir iver en forsamling som jeg ser, så vet jeg at nekva tæmme som sitter her, har vi ikke haft et liv som etter til dreimen om som vi kanskje har som ung, men korsene sitter vi her. Det er at jeg bor til, ikke har mest god bortstår av enum. Og det er alltid jeg selv er en stor glede at jeg bor til øsene, at man har gjort noe tro på et liv, at kunne være her og ha varvet trunna, selv om even mengene har vært og benke på tjåk. Til nekst lø av Iva, ta evne trygg for Iva, så nekst lø av Iva, det kan være rent intellektuelt, altså god tid i behøver, kunne vi forklare han, hva vi vissyndene og så videre. Det også noen andre rent troende om hva sier såleis, det som vi kallar for anfektelse, jeg vet ikke, han har ikke gått først år fire til han. Her vidt, kanskje ivast om vidt og nå gå til god og så videre, om vidt en parster av Guds frelse og atlan eller ikke. Og så vi det er nek slø av Iva som talen kan bli om, og jeg har valgt en kvalitet for han også brøyt, og takka imesån imesk vi skifter opp. Hetta vi trygg og Iva, vi tar ofte alene til å si at moderniteten eller opplysninger tøyen var han som skapte Iva om alt dette her utan om god. Men det er nok ikke veldig løgjen. Ta i Leif Andersen skriver bøkene god, hvorfor så var du? Da fikk han et brev fra en eldre tryggvande mann som sier, hvor kallar du denne bøk og så var det evne? Det virker meg nesten som godspottan at kalla bøkene til her. Han måtte bare svære nachtor, til verre har vi ikke funnet på det selv, men jeg har tidsk det, ur bøyblivet. Og i råkne vi, han er hokse med seg ørenden her i sommer 44, versene 24-22, Her det stendet så løs, vakna, hvis vever du, Herre, vek opp, køyr okken og bostur med alla, hvis fjallet du annet ut, og gløymer neivara og trångt, vår sjal er bøy til måltar, vår kroppur er nudur til gjerar, statt opp og kom okken til hjelpar, løys okken fyrir miskuntuina. Da vi leses i åren her, så det en nesten en akkara god god kvist vevet du og bant fram en omtannelsen skriver om vi har ikke forbrått jokken vi har hittet henne på hvor skulle vi oppleva til såleis eldsta bøkene i bøkene som går til nøkralda jobbsbøk kom for akkurat etter her som spurningene her så det absolutt ikke et nytt oppfinnelse og det salmen som vi da leser gjør her det også en salmer av kåra sinom. Leser vi salmer 43 til Asaf, så spyr han hvor gangst god leser menneskene bedre enn tøymer som trygg for god.
Og lesa salmene til David, så møter vi fer etter fer spurningsen om Gud, hva du? Hva leter du om å være til spott? Og i midtelen tar vi som ikke lett ut til. Lesa vi profetene her, til dømes Jeremia 20, så vil han yngsta dem å slappe en omtann til lagna og til kattle. Vi Gud har møtt honom vi. Jeg også øsning om i Nudja Testamentet tar i Petur ved byen om at seta nøyden i utdaktor, han og fiskene har natt og ikke finnes. Så sier han etter tog noen år i Gerieta. I høyre nesten som det ligger 18 fyr, så kan du selv tro ikke, det nytter han ikke. Det er månesløst, men jeg skal gjøre det likevel. Her er en stor evig om at jeg vil høre 19 erka at handle. Og det trygg øsning av Petur, 18 og opprøstene, jeg vil gjøre noen overskjøm om evig om God nu vi höver, eller Jesus vill sucha här möta och nachter, han som är i Svitjan, då är det som allra härast då. Vi sucha Judas, som fylldes vi frälsaren om i flera år, och korsene, i vad sannolik att vi hade rätt att göra. Och vi sucha att han ändrar vi att göra av oss själva. Gås vi Johannes Döjbar nu, då han sätter fångsle. Gås vi Thomas, lärarsvännen om Thomas, vi inte var mittel lärarsvännen här, ta Jesus uppenbara sig först och för fyrtöjman. Han hörer ganska en tutsch om hans fortäller vad han upplever och han säger, jag tycker det inte. Jag tycker inte för jag har sett. Vi vet också att Mauer Teresa som kanske är firmynden för Jokna Öll hej åt liv, här hon mänkan var i svaren iva och anfäktelse om sitt godsförhållt. Så jag vill säga upplever du Eva utan en löve, utan en tror vi i skiften vid god, så är du i gavens sällskap. Det är nekv, nekva tror heter som känner det samma, så det är inte näka främmant. Så allt om vi vet att det är inte näka som är lagt att ta sig om och dela vid en annan. Ta i Eva, mänkar på att jag kom, kvar en årsrutsch ner. Jeg har bytt talen nok lånt opp etter det som er øvnene her. Hva heter trygg, nærk om trygg og iva, om trygg og vitende til å bo i synd, og om trygg og synd og veikløkker, og nærk om trygg og kjensler. Jeg råkner vidt at fleste av dere er lykkes som samt om det større myndene tar i vidt lese bøyplina. Jeg tar god skapt i høymen, så er alt godt. Og så kommer fattelig vi Adam og Eva, vi kjenner søvnene, og så sier vi hvordan Israels folk lever sammen med god tid, hverst og ikke med hverst, og hvordan det er perfilter vi tar av liv og ikke tar av landet. Vi tar om endeløsningene av Jesus Kristus, om frelsene som han vann og Golgata, om opprøsningene, og vi kjenner kattlet til etterfilting av livet som et kristent menneske, og vi kjenner øsene at tryggven ber dere inn i evneløkene. Vi är vår själ och samman med Jesus. Vi ser stora mynden att vi alla möjliga människor accepterar hos vi som tryggvande att således är det här. Att synden har sett sig ett märke av hemmen och att vi lever genom fallen hemmen här, lojning, sjuka, mötgång och annat är värdelöjt. Men ta och ta räkar och personligt så händer det här vi också. Det är öliga stora månader att halta så att er hemsens vidskifter lufsens fyrtreiter, og så tar det rekka med. Det blir en nekk mer enn tilværsbordninger da jeg selv har møttet tingene jeg ikke kan forklare, enn da jeg ångre som kjenner, jeg vet, rekker av det, det er ikke det oppleves, det arves seg, og spordningene røyser seg ikke på samme måte som da jeg rekker enn selv. Selv i en studentakirke i Danmark har man en bøblebar som øyder trygg og ive. Så det är en naturlig pastor att jag är ett människa. I mån den Jens-Ole Kristian säger i en bok att vi kunde angående med en liv här vara mer än 55% sikker. Vi får inte halvgardera oss. Så således är det här. Och angående i vad som något som helst. Det är olja, få människor går sur i kvilla så tryggt i trönden att även angående stinks upp. Han är en fylkesvagnor. Og kanskje en naturlig fylgesvaring til tryggen er jo ikke hva som helst. Men her vil løse avgjørende tryggen for dere. Det er ikke lykke mye, og det er ikke bare spettel.
hvis det kan få til nek morgen til. Så er det naturligt at even være en fylkesvøyner. Og nøkra åker må nok liva vi å være er vi skeptikere og spyrja og øvesamvekker på reglerlige. Jeg råkner vi nek hoksa med spurningar, men av til at vi kanskje ikke så vel tåre å døyla sånne ting som Iva i middelen av dem, så det kjøtt at de tøyene trobler og nekløyker, altså, så vi ofte ønsomøtel og har vært ringt vi at lykkes å takke ånder vi dem av lysferiene, da er slik ting takker seg opp. Det trobler å ta seg om 800 evner til å bli personlig. Generelt, vil jeg hantle av alltid, men ta det personligt, så det han ikke tyngre. Så jeg opplever det også selv. Til at trikva, hvis det ikke er trikva, er vi ferdig holdt for sjøen Ivan. Hva det til at trikva? Vi bruker jo året rettelig nek og i akkurat daglige male. I trikvi ert, hatt det så og så. Ofte om tøytningsen i halte, eller er møgne, at ingen er sjøs. Jeg trykker for det for å genge. Altså, jeg råkner vitt. Og det heter en nok som vanlig åring. Jeg trykker vi ert er, og så vi er. Ja. Da vi kommer til kristna trykk, så halte jeg selv at en bedre åring er, stedet for jeg sier at jeg trykker vi, så sier jeg trykker vi også. Og til røysen til vi de åtte i akkurat kyrkje, jeg trykker vi også, god feil, den alvalgte skaper himmel som gjør her, og så vi er. Jeg trykker vi også Jesus Krist. Jeg trykker vi av Heilige Ananda. Jeg trykker vi selv. Vi ikke i sentrum, men hva trykker vi da? Eller hva trykker vi da? Den kristne trykken i botten og grunn at trykker vi av god feir, god son, god Heilige Ananda. Den alt valdende god som Bibelen bor oss. Trykker vi avlitt av god. Det er også noen som har sagt. Det er også noen gav åring. Trygg alit. Og da han grøy sin sammen hadde ikke alvor at tryggva og at handla. At tryggva og så livet vi da i sin samsvarende tog som vi tryggva og. Vi vet at lømme seg at om vi tar en affæreatlan og vi tryggva at hun er rødt og vi vet at baten sikler så gjør det ikke automatisk at vi drar i baten. Det tar vi til handla at vi fører vi. Vi tryggva da vi betalde en ferasil av neten om vi flåferden at ferasilen er galtande. Men det hjelper, vi kommer ikke av sted utan vi også ikke handla og bare sa trygg, kan man säga. Og for vi flåferden og så var det flott her som vi skulle. At det ser man egentlig med det vi tryggva og hvordan vi livet akkurat liv. Og vi må tryggva mynda alt akkurat liv. Og så til at tryggven frelser. Tryggvinn gjør okkur rattvis og røyn i fri gode. Det ikke bare et nytestamentalt oppfinnelse. Det stender om Abraham, at Abraham trygg gode, og til å råkne honom til rattvis. Annars kan man lese at Lømmes Hebreabrev i 11, kanskje som er en god kapittel å lese, om vi vil vite hvert tryggvinn er. Men alt ja tryggvinn er så fundamental i okkur løyve, og det samme kan even være tilsvarende svarer da vi opplever noe som ber henne tryggven eller ber hun ikke. Og så kommer vi til å spørre oss selv, ber det til som menneske at, og som tryggvende menneske at ivast er det mest grunnleggende i overhøver. Beta til at Iva står i en god tid. Og om man her, Iva står i man overhøver vil hava nekka jokkene gjerra. Til en søve av en studentaskola, her er en av nærmengen, her vil jeg vite allega som at her er en møte som nøkker ungkjipa fire. Og han var faktisk medstander av oss nere, men så sier han, vet du hva, jeg kom jo lukka av. Og da han kommer til å møte det, så møter han som taler noen, og så, han sier, jeg vil stemme alt dette god, men jeg vil gjerne være en kristen. Nok så ondallet, men så leis hei han til å ta. Og så spyr han, hva skal jeg gjøre?
Så sier jeg vi hjem, prøv å oppføre det som om gode til. Røgn og bi til han, gjør noen måløkker for å svære til det. Fortell han om til Iva, akkurat gos du kjenner det. At du Iva ser man til, men du søker han og lykker å vite man her. Og færre så, og vite hva det hender. Og hvis en person gjør den kristen, og han sier det rundt er vår, at god vær her, god svære, er god tøk om utroen. Og han levde sitt løy som et kristen menneske, at han var noe tog. Han gav god chansen, kan vi säga. Han kom i sin Iva, bort till god, sin ärstor här, så det kan möta mig här. Och ge mig ett lytt på att. Och det har varit något som har hällt. Och så som hon är ära för en gärd, jag anklar ner ära, bojbland är så torr för att kylja. Och en säger så i skot, om det är något om detta så samför du med om en vinner om att det är satt. Han finns en i uppfyllning, visst att det är sannhet, så är det allvarsamt. Han säger, men jag vet inte, jag känner lite arbetet, säger han. Så säger han, god, om det ena kommer detta så samför du med om mina vinner om att detta passar. Och så jag kan stått i, så kommer han till en helt ära nyhetsstöv om skrifterna. Jag har varit näck som han inte förstår. Men så säger han, så valde jag att täcka fylken här av tog som jag förstår. Hellre än allt det som jag inte skilte. Och så säger han, jag läser Johannes 6, 23, att Herre god, Jesus sier, hvert han som kommer til munnen vil ikke være liten borster. Så handler jeg på det. Det forstår jeg. Han som kommer til munnen vil ikke være liten borster. Ja, jeg har noe som ikke forstår. Ja, jeg har noe som jeg var stod i. Og noe som så ondt alt døde med neien. Men at Jesus ikke rekker mennesker borster, det forstår jeg. Og den veien, om han så til triks, ganske som et lite badkamp, nesten sier, så anklet verda. Og tror han lå ikke hesen verden, nesten som det er badbegjere genka. Det första fetna. Det är ofta vacklande om vi säger så alla är så det är få. Men som tog en gång så blev fetna tryggare och det blev flöjre och baden männest. Och vi som föräldrar vet vidare ju att ta er baden gånger som det första fetna är dåligast glä och stolt. Och ta det klara mer och mer så är vi ganska uppåt och stoltare. Och jag tycker vi inte god gör det detsamma. Och ett människa som börjar att tro allå om det inte är så filmen där liksom ganska ofta inser det så gläder jag skott om de rötta fetna vi täcker 88 och sen tar det är det små och tar vi tar om Ivan här så är en älsonder Iva vi får ska säga och en sonder Iva det är vid Ivas och inna som ting om är det inte sig själv näka som inte är trygg. Jag hade vid må undstryka och så åt att de tänker nu stand där efter kväll. Ta motsatt att trick är inte iv. Ta motsatt att iva är vissa. Ta motsatt att trick är vantrick. Det att ivast är inte vantrick. Vi såg att en rika person kom till Jesus vid sin iva och få svär på sina spårningar. Det är inte vantrykv. Det er vel gjerne skulle stå etter. Og så er det avgjent hvordan vi opplever tingene, ta i tingene, ta i det vi er trobel for åken, og even kommer inn. Fyre nøkker henter, som man sier, ta i bestand av en større trobel, så henter det som er snærligast, og knapt det er alt løst, og vi tar hva. Løser vi tingene, og vi gledes, og kvile etter i trunni, og vissam i stedet. Så öron är det lika som tar i solen kommer upp morgonen, det börjar späckliga. Det är myst och så kommer ljus späckliga. Och vi lägger nästan inte mest till att stingen bröjtas från att det är myst morgonen till det är all ljus där. Det händer så löjande, så späckliga. Så att få en ökning ljus över vidskifter och sin löv. Och bägge tingene är lika gå. Så det är inte nej att vi har en knappare uppenbering. I en trobolag som stannade i, men det är också en ganska god lättare att sucha. Jag synder det sen, för jag ser att det gagnar honom bäst att han har åt. Då det kommer till trygg och vitan, eller trygg och visent, då hade jag själv varit samtidigt som vi lever i nu och möter honom vid näckan av björnken. I Örnko rent 5 tjej läser vi att vi vill gänka i trygg, inte i skoan. Det är så vi suttit inte allt det som vi tryggvar. Men
Det merker ikke automatisk at det ikke her. Det kommer den dæver her vi skulle skåa. Han ligger så hinner med den grøven, den dæveren kommer. För många att det är livet trygg och inte skåan. Så det är inte folk som halter. Alltså gänga trygg var en folk vid hötten under armen och som man säger. Och tar inte att hitta ett vysynden i kvätten av er värlöjtjen. Jag vill trygg var högast. Det som är sådär. Det är inte så där samlingar ner. Tryggven, kristna tryggven och vysynden är inte målsättningar. Det är det inte. Nekvar av vissa folk som är framme i det är det tryggvande kristna människor. Nekvar då. Och det tryggvar inte högast. Det är så inte vissa. Nekvar de tryggvar tog att det är så inte någonting i vissa. Och flera av grundläggarna av moderna är vissa våra kristna. Vi kan nämna en män som Newton, Kepler, Pascal och Copernicus, Galileo Galilei som ofta vi skriver om Louis Pasteur, Greg Mendel, den som börjar vid gengranskning och tunga ting. Det var tryggande män som hade tagit infallsvinkeln att vi hittar vad Gud har skapat. Och så är det att sätta samman. Alltså vissenten, om man så måste säga, bekräftar ju Gud hellre än visste att han inte var här. Att ha funnit en grejans sammanhang med sina gransking, sina vissen och det här som tar tjuv. För då var det inte motsättningar. Och vi skulle helt inte huxa av vissenden och kristna löv är motsättningar. Det är inte allt som är uppenbara för oss. Men det är heller inte så att allt det som vissenden finner vissen är något annat än det som vi kristna håller fast vid satt. Korsen hade vi varit mött i det och i vissenden av ganska särliga ateismerna som tumör mig fram. Av humanismen som vi då ösande möter rättliga nekv. Och ösande vid evolution och darwinismen. Vi möter ösande nekv kritik från Bibli och granskning. Här folk hellre än hittar ett gos som hängt samman och röna bättre Bibli och sånt om man säger det så där. Och vi möter ösande som man kallar från naturalismen att allt hever en naturlig förklaring som vi suttar. Hever anker til løs fætan er at alt er hever en naturlig forklaring som er suttje. Så er man jo her vi avskår seg fra at noen ting har en ivnaturlig forklaring. Her finnes man briller på som sier at alt det som er ivnaturlig eksisterer ikke. Så kan ikke få eget. Det synes ikke alt. Og tar vi møte, jeg vet ikke hvordan tid har det, men tar vi møte ateismen, tar vi møte humanismen og evolusjonen som vi gjør det. Så og fra nekastan fra ofta så er det ofta man selv vil ha det som spiller er det noe så farlig til at og så gjør det til dem som spørger om homofili gjør det nek om for menn livet sammen og for kvinner livet sammen gjør det nek om et vatten som kanskje er tverdig til 4-5 viker i mauløyve ikke for løyve livet gjør det nek altså man hører det så ofta man lager som selv vil Er det vi som skal være løy? Er det vi som ikke har forstått det? Sånne spørninger er at det naturlige kunne røyse seg i løyene til dere. Jeg vil selv begynne at ivas. Og tog er jeg så glad for at det er noen folk som arbeider vi til som øyder apologetikk til å tro av verja. Tog er så spørningene kom og kvett. Jeg vil tåre om jeg så må si ja som vi døv når vi så lagt noen som Leif Andersen nevnte jeg vil tåre stittlokk framfor god og sier god tykk du får det så kan han svære oss ikke for at vi skulle vinne strøye men for at han skal vinne oss natter hvis vi er ferdig i oss i sånne ting i halvdelen vi skulle tåre spyrre og løyte et svære og da finnes det også en rikve av tilfære som her det blir tid å løyte jeg tror ikke jeg bruker hvem som kunne være gøy og som er Timothy Keller som heter God for skeptikere, en knallk av øk. Det måtte kalle det med landet veldig av GLS, som ikke kjenner den herfra. Og flere bøker omsett hele dagen, setter en øyne på dem, ganske som er mest fremme i Europa, er amerikanerne enn løtene. Så det er en som heter brevet fra en skeptiker, det heter en øyne transpåk av det kjølver.
här en fyra söner I en bra samskifte tås om nekrat av trubbelspårningen och tillvärdspårningen och livet. Halt från skapanden och till spårningar om fräls och glädje. Rättligt jobb är upp. Och så må jag nämna det här som John Lennox som är en tryggvann medarbetare I Oxford må jag som heter Guds bötter. Och han spyr, hever vissen den välja finns ju som syr han är begrivet god och allt för tås om han. Det är en klassiker av sådär hälsospårningar man har hållit vid. Här han får någon ägg och visar att det är inte. Och visar att faktiskt skaparna lär en ägg och ägg är en ägg stärskare argument. För Guds heimlund skriver samman en kvart till dem att ges man och att allt är rent tillvilt. Några ting sedan är det så mycket fint avstämma I ett universum av det lösande rörelse så var det simpelthen inte till. Till dem stängde kraften. Gåsugen, nekka mot att tjävna skulle tyla att individ bröjts eller ett annat är det urhövdgördligt för det till. Rönt matematiska utdragningar av sånt ting I rysböjten är en syntung men är det där man vill begrava sig I rysövdensåren. Och så är det också ett bläd, jag glömde efter vad som är det orko av läsen kommer ut en fyra förmarare som för ganska sent är mer lättläsligt som vill utgiva några personer som tryckva att heimren var till vi att god över skapta han. Det var fint. Det hade just. Så kväs I vysen, kväs I tryckve. Och I det största hela säger vysen till kvärt man kan ägla det. Och ta hörsvård kvärt. Tryckve eller religionen säger kvui. Vysen den hör inte som ändamål att säga kvui är heimren var till. Men kan liksom hitta kvärt är det som är till. Och tryggvind jag också säger kvöj. Går sin rättan för. Och det drejer det inte om, som man ofta hör, att skilja vissintna och trunna från kvärnör. Men konsten jag också vill skilja I mittlen. Vi skulle veta när vi stannade prätikstölen och när vi stannade av en vissalig tällarstöl. Den vissalig tällarstöl kunde vi vissalig argument med oss nu så här att det som jag läser på utbildning är vår ägstnivå visar det en god förklaring. Om vi tänker ganska det mest avgörande faktum I kristens runde är att Jesus röjs upp. Det är en vissalig avgörning. Kvärt kan stövligas, sövligas det avfästas av de tingarna. Och faktiskt kan rättla nek. Det är inte bibelgranskare I EU om att det fyra evangelierna som vi tar I akkurat bibelgör. Är det mest ettfärande frasöknen om Jesu liv I röver. Guds är ettfärande I den övrigt om. Men att det är mest ettfärande. Det är största att det granskar samtidigt om Evans är. För att det är annars rikå. Korsen hör det ofta att det finnas den, vi ska nog se det evangelium. Här vill bara vara fyra börser ur. Men här är det granskar rättliga vissor I att negativt att skriva I ganska 200 år 18 år. Att Jesus är här av folkdom. Det är inte avsämjande det inte. Det är vissande. Men det är deras över från egna folk. Det är sånt jag annan. Och då kan man lycka som spyrja ofta är motstövaren som vi möter mot det till dömes Jesu uppröst. Är de vissna vi tror jag att det är inte vittspår runt det. Men bara något halvt farfar som säger något ting. Eller är de ganska filosofiska men som man säger. Är det en hemsmynd som ger att folk inte kunde gå och täcka upprösterna. Men det kom förrän är det att du inte välja att lätta sig inna briller här allt är ivna att hölja över till det ute. Och så ser man ju inte om något som är ivna att hölja för åkken korsene kan vara hänt. Hvis man från man undan har sagt att det kan inte hända. I stället för att först vi öppnar egen hyckor på det vitspår var det med sin kina. Paulus nämner 500 folk sen I Grundbrevna. Som har att säga Jesus upprisna. Och här tyngden tog här tillbär väl till att för att utspira dig. Han nämnde några dem. Har du vittat dig spyrkat om det passar? Det är ju lika gav argument som I Nekonormbögon. Ofta har det att det motstånd kommer av en är hemsmynd. Och om man inte vill sucha att upprisna är en värdelöjtje. Tog det häver. Förstöra filter för mig. Så even är ofta, som ser ut som even är ofta stånd för vantrygg och manglande vilja. To avoid, det får större konsekvenser hvis ni upp det här, det passar. Ta vid det inte.
Det är en sorg om en som heter en fyrläster om skulle jag återvisa kristen trunna. Och att man har länge fyrläster för så är möjligt att jag spyrer. Jag tar fram över upp och även absinvisar om fliser henne och äter henne. Så spyrer han som är helt fyrläster och går och smakar absinen. Så syns det var inte det som är äter henne, säger han. Ja, det passar sig. Jag har tro och god för jag är. För att röjta så särst du ösna. Det är hellre än inte hellre. Du kanst inte. Se om det helt til du rånger til prøve, sier han. Og det er nok over spørninger til kjølerhandsækken til en sånne mann. Han rånger til prøve til en fremman ondann for innvittig vinkel at Bibelen ikke får en god rikstil. Kjølver en av tøymen som løyter nekker sånne bøker og øyne til jeg har brug for at lese om sånne viskjøp til øyne for å være varvet til sønne og holde fast ved at det er velgrunnen som med trygg, det som är livet. Men som jag nämnde i Johannes så värmer man omgått mer än 55% vysor. Man får inte det ändaliga präck vid hånden hesmänna, grövna. Det som jag håller mig till är ofta det är som Petrus svärar Jesus i de flesta färre frågan om han dansar till er förhör. Det säger som Petrus vid Jesus, herre, kvann skulle vi tvärra till to hur år hins är vi och lös och vi tar vad tro och vita at du en høyde i Guds. Det som nek som ikke skiljer, men jeg kjenner og ikke bedre svær til dagstatt enn dette som Peter sier. Hva skulle du fære til? Du har år hvis jeg vil ha løs. Det må en erfaring her til. Og etter at vi tar tro og vite at du en høyde i Guds. Ja, jeg kan renne vekk fra Gud og ta i ivermekker på, men jeg vet ikke bedre sted å løyde til som er. Nok om den vustelige parten noen kan si det så. Noen av oss tror jeg vi er nere i hva som god finst. Da vi kom inn av at vi kjente trygg, vi sint og veikløk under jakker og løyre. At det er sånn sint som benker på, vi gjør oss sånn ek skøft, og vi hoksa ørene og tanker, og vi tek okken ikke av tøymen som har det verre enn vidt, og så vi gjør det. Da jeg tror på løyken ikke om god at Gud ikke finnes. Da jeg tror på det, nemlig at det at Gud finnes. Gud som sover mer. Gud som skal døme høymen. Gud som skal døme meg. Gud som må ringe sinne deg. Er jeg verdt at trykva av Jesus sin høyleie og røyne? Jeg som kanskje mange kan gjøre løyve tro på for i ånder. Jeg som ikke er smegjende å bære slæter og slæver og gjøre kjalt om ikke vet om det er sagt. Man skal både takke til oss for å være omtømme til å være en person. Og så vi akkurat seksuelle sint, og når vi kan skal tveiklikke av teltene er nok. Vi drar inn og takker oss sammen, vi fattler atter. Og tar av til spørningen kan røyses, kan en sluker som er trygg var god. Ta i tro på det ikke til han er god ikke til. Ta i trobladjen, at Gud til. Hvordan jeg ofte kan Gud fyrtjøve? Peter fra bøyene at det 24 tjejferier. Hvordan jeg ofte fyrtjøve så Gud kan han bliva vi av fyrtjøve? Hesten even er reeller. Og de fleste av dere var øye og var steg i Jesus døde. Kan Gud takke meg til meg, så det som er. Jeg er verdt å kalle meg av kristne mennesker så som er livet. Vi tar noen fattelen jeg har, vi tar noen tanken jeg har, og det som jeg ikke vet om. Da husker jeg ofte om en søver, om en treal som en person som kommer og sier at jeg vil kjøpe til leisen fra til den Herre. Og så betaler han løs alle fire igjen. Og da han så har kjøpt den leisen, så sier han, nå er du fryer affære her som du vil. Tog jeg at jeg har gått fyrt. Jeg har gått fyrt til det som det koster. Så sier han, vi trevlig, hver har du hva affære? Da sverre trevlig, at jeg vil gjerne være kjøtt her. Du vet at du er skjøvd med. Og jeg føler liksom at det her vi stanta som kristne mennesker tar i even kjemer om vi deler noe.
vid hava ein som hu galte fyrir ok. Gussi ofta fyrir gjev god. Jo han fyrir gjev kvarja fyrir tui han og krossen hon og Golgata hu galte fyrir ok. Sett ok fri og tui er det ni honom vid skulle fylgja. Kvarja baten fåa den beste omsorgen man kan fra ok. Det ofta de som ja, mest tørre av deg. Det ikke alltid de som kikker seg best, om jeg sier så løs. Det bøtene som ofte kommer ut av skøyvaløy, kommer på i ting som ikke går for deg, kanskje kriminalitet eller rekker ui. De vil omgive ofte av kærlighet fra sine foreldre, kanskje mer enn noe annet. Jeg var sånn for at så er foreldrene her og røyne og stole og at her var skaldet sin hånd i uttøyene. Jeg kan såleis trygg vi god hevda vi okkur og sitte øysen der fattel atter og atter. Han teker okkur til sin, han pevner okkur og viser okkur sin kærløyka. Tog han hever galt fri okkur. Her kan vi finna trøst fyrir hendan Ivan som synden i okkur ekna løyve, vøgløyke, okkur manglande evner av liva som rattryggande mennesker. Og krossen finna vi som man sier hjelp fyrir Tann Iva, her er prekvium at Gud elskar okkur æstne, ta Iven kjemur inn. Og lydsyndrom og trygg og kjensler, du ofta er til æstne en trobløys, ganske særlig av de yngre årene. Det er at ta i trygg vi av Jesus, og Jesus ikke å føle en fri, en glede, en harmoni og en visso, og i min hjerte kvendt. Det hör man ofta, men det är inte min erfaring att det är såhållandes kvönta. Talar var näken ju adet av ett enda påskasömmen jag åkte ner, att det är inte bara glädje. Det är lösningsdöver som skapar annat än glädje i åkare hjärsta. Han nämnde då mig om Kristoffer och Marin som har mist sina 6 år gamla dötter. Här är inte bara fri och glädje, men här har jag inte spurningar att ta i. Tydligt löjdar av. Og det kjennes hva som hver dag skulle løyta ved sin spurning om. Det ikke alltid glede. Så det ikke så løs at vi må føle oss som veldig tryggvande for det, men ikke fann det gengar ved sin kjenslene ned. Det godt, og det naturlig, ved sin kjenslene, det ikke det jeg vil si, men gjerne hava det så løs, og det godt har vi hava det så løs, men jeg vil ikke missa møte om det kommer det her det ikke er så løs. Vi vet også at det en halvdra befalt som ikke hevet det godt, hevet de ikke kunne si hvor årsøkken er. Det er folk som hever salerlige trobeløkker, det er folk som hever depresjoner eller tungklemte. Og det er folk som hever sånn vi ikke destruer oss. Vi sørger det ikke. Vi sørger ikke de myrske skuttene som i tørre løyve, tannet Men de føler ikke seg ganske seg gleden av seg vissen av den frien på ene sted. Så vi tar vi skal kalle det sjuk eller hva det er skukker iver den gleden det gjerne er veldig kjent. Og akkurat da man finner, jeg har funnet gleden kanskje ut i skriftet som vi tar vi her. Jeg har ikke alltid hånden som kommer sterskene. Og i kjøkkenen tar tunge døgn her så opplever det korsen gods nerver og han her. Han hjelper dem, han ber deg. Øsene tar tunge døgn her. Og det av tøytning kjærlig, jeg vil ikke bytja akkurat løyva, vi skulle føle den frien, skulle bytja seg gledene og kjenslene, men at vi bytja, og at det som jeg nevnte, Jan, at Jesu frelseversk fyri okkom, æsne, de akkurat midtlen myrsk skulle reke inn i løyva, som vi ikke, og de vil få ei og du vil ikke kjenne tørre strøy. Han skriver om at under øren vera alt arbeid at ta i løren for å øyla, så visste folk at nå skal jeg stedet bombskulle. For jeg vera vart at han om bomben som fattelig ut av byen som gir jo i. Og det gjør det så, og da det kom ned bombskulle, så var det nøkker benken, nøkker var trygg, nøkker var fotla av økta, og nøkker skulle bare boja inn til alarmen ved avblåster. Men det som var felles for øyla, det var at bombskulle, vart i ödfolkene lika väl. De trygg och de glädje.
til bengen og til etterfotlet. Alt var lykke velvært og i sin bombeskolen. Så det også med utrunnet av Jesus. Vi tror alt lykke velvært under hans her vondtjen. Og hans her gosse vidt føler det. Så satt som vi det her var akkurat alid festen av han og hans her bød. En annen frasak som jeg har nødt til det var en norrmær som var i USA og skulle så høy og gledde seg om man skulle høy til norra. Det var flere som bor i Kip. Og det blev illustratorerna och sjövårsk som röj och vi som har prövat här vid att det är inte så glädjligt akkurat över det tystövne. Men mitt av Atlantshavn av jag gjorde oss av i till norra flyter kip igen stiv för stiv narri och narri hem. För det här med han är en vanlig känsla en vanlig upplevning för sig slacken ett av fyra. Så gjør det til ikke det er kjipet ved en annen ved, enn til han falle seg leien, kanskje det var stilt til vekkene. Kjipet er ved høy. Og til vidt øsene, så sa som trygg var Jesus, selv om vi tar det her, har vi ikke følt det så. Så vidt av vidt, om vi trygg var Jesus, er videre vi ut i kjipene, som flyter dere av ved høy. Til som stod i bøyblene, til det er vidt, var omvendt til at du tok ut trygg. Det stender fremme i seg. Kanskje finner vi det ikke til brus i atter og det, men det gjør det ikke. Det stender her er, og det lykker alle uten det, som det var tante er. Jeg kan ikke trykke hva, sier jeg som folk er hva. Kan ikke tryggva. I en bøk som leser her en som møter en kvinne som sier jeg kan ikke tryggva. Og så spyr det sånn personen hva er det som du ikke kan tryggva? Så sveren at det ikke så løs jeg mener vi jeg mener at jeg kan ikke tryggva. Altså jeg hører hva du sier men hva er det at du ikke kan tryggva? Og tar det lykke som det klarner for henne at hun er mist borster at det ikke trunn hun skal finne, men hvordan tror hun av? Det er tryggven av Jesus som frelser henne. Tryggven av seg selv hun, og det som hun var ferdig hitt etter, og ikke hvordan hun tror jeg. Tøy, var han kommet nysa støv, at hun løyde i sin liv i et sin egen trygg, og fann han ikke. Men hun skulle løyde åtta han for seg selv henne etter Jesus. Det her blir jeg ikke nye. Etter lykke som vi ljøstrålene som jag har också att jag också löser så söker jag vid något ting. Men jag löser är inte att tänka. Men vi söker kan jag löser. Vi vet att det är här till vi söker hindringen. Och så är det ofta vi tror när Jesus är nu att vi söker hindringen. Vi tar i Bibeln att vi inte mal upp för Jesus är och det tar vi trycker på. Bibeln är som försöker löser som vi går anta fortäller och om hvor Jesus er, hvor akkurat støve er vi trunn i ham. Det er her ljøse er som lyser og viser akkurat hvor Jesus er. Det at være anfektet er ikke bare et negativt ting. Det viser at vi i alle fall spyrer og er rett og løy, og vi er ikke kalt i for de tingene som Gud vil tale vi akkurat om. Jag har tryggvinnet så större en tryggvinn för oss och tryggvinnet Jesus så avgörande för oss så vill det som så är Eva om detta ösne har så avgörande tryggvinn för oss. Vad gör det Thomas? Han säger till er jag släpper inte att nästa vi så gör han så och mästra så är han i hånden hans så tryggvinn. Vad gör det han så akkurat det? Jo, han hällt sig till lärarsvännen där. Han var här som lärarsvännen var och så upplevde han knappt att Jesus stod här. Han kom omgång så länge som att nämna vid sågina och händerna. Då bökte han sig och säger att det tog ärsten väl och tvärstrisen upp. Kjallt om han inte slappade när vi sågina och händerna eller slappade. Jag slappade nog, men Arendt här säger han herrmån och godmån. Han var här som Jesus vinner vår. Så Johannes Døyberen tilkjønte imenske meninger om hva han ville via sende synd og lærersvunner til Jesus. Han sitter i fangselen, tror jeg at han er avtale og en av landsens hakstemånden.
Og så kommer hans lærersvenner til han, og så sier han vittar færre til Jesus. Og så tar færre sted, og så sier han, så sier Jesus vittar færre og forteller Johannes kvettet av hørt og sier om at folk var grøt og så vågjere. Kvett er det Johannes vil, er det sin egne iva han strys vid, og som Jesus så sender lærersvennerne etter. Det kan det være. Men det kan også være at deres venner Johannes her er kommet rettelig største i hva tog jeg torre som man sier morsdere, hver enda du fangslige hver etter for nek og så viser Johannes til dem hva er det de skulle løte til trisselig munnen i fangslene men ferdig ut til den Jesus som stender her og gjør underverst til han dit skulle halte det kan til. I første Johannes her ble jeg standen og krøyende. Det skjønner, og hette i vittnesporen er god til å gjøre åkken av et liv, og hette liv her i sin i hans her. Så stender det seg at han som hever sånen, hever livet, han som ikke hever godt sån, hever ikke livet. Hette har vi skrivet til tikkere for at de skulle vite at de har av et liv til som trygg var av navn godt sånne. Jeg er ofte vært glad for å gjøre den her, at det var sagt, hette skrivet til tikkene for at de skulle vite. Ikke for at de skulle føle eller oppleve en aksjøret, men for at de skulle vite at de har ævet løy til som trygg var av Jesus. Altså trygg var Jesus, så vite vi. Og hvis vi tar i ganske even kjemmer, så vite vi at vi som trygg var Jesus, vi er velvært. Så det som vi begynner vid at det større bøylet er til noe som vi drømmer samt om, men det sørste enda til at Jesus valgte å gjøre sitt liv som løser gjaldt for mine synder. Til er den større bjergjengen. Av ennån vil jeg nok alle dere møte vi i skiften som gjør det trobult å få eie av Guds kærløk og innegrende ting som hender. De fleste møter det i fyrre søttene. Men om vi tar løyta at frelseversen det som Jesus gjør det fyrre og når Golgata så trygg vi i sjålvor at det er det øyneste vi kan fasthalte oss nå i at grunnen til at vi ikke får det svært vi vil ha, ikke er Guds manglende kærløk. Så han er oppenbærer oss i Jesus Kristus og hans er frelseverset av Golgata. Og det største nei er neien av åker egen synd. Og til neiene er vi utløst fra så satt som vi takker med til Jesus frelseverset. Her kommer vi alltid til kvile. Og jeg tar i andre ting tråkas i oss som vi ikke har svære. Så nå kan vi få med livet vi i vannom og korsen vite at Jesus elsker dere og ønsker så skal det høyla være godt er vi selv. Jeg tror enda vi i Salma 23. En salmer av David, Herren er her med en ångan sakn i kjenne. Av græsgraven fløtene leter han litt til kvulter eier han løyer med. Han salmene lukar for en ansøtt med bøyner og rattaløy. Gjengje er i dimmon dølen, ikke ilt i øttes, du tog er svimmer, du stavur og du kjepper tar uka med. Mer bor til røyer for egen og fortjentum munnen, hvis mistlet og salver mot høver, bykar mot iverflyter. Øynene skøske og nøye med fylkja, atle mine løsensteier, og i herrens hos i dvøljest, og i endelige tøyer. Jeg er så glad for jeg var fyre vi hos salmen om. Gjengje er i dimmon dølen, ikke ilt i øttes, du har svimmer, du stavur og du kjepper, du råkar med. Altså, det er ikke bare en dansere løsson som Bibelen tar seg om, men vi genker oss vi dimmer døde. Og tar det avgjørende, ikke hvor så vidt hava det, men også hvor hånd om vi det. Det er det som salmen sier så vel. Altså, i herrens hos sitt velg, det er ikke god det. Det er hans hånd, det er i øsene, tar i løy vi tro på, og tenk, vissa sig som vi inte skiljer. Och sen ta, är det vid herrens hånd. Amen.